Hei, jeg heter Alexander, og jeg musikkteknolog og jobber ved Universitetet i Oslo. Jeg også hjemmepappa nå, med to døtre som lurer på hvorfor man skal bruke sånn type headset når man snakker med på videokonferanse. Og en av grunnen til det at vi har en mikrofon som stikker frem her, og som ganske nærme munnen. Og når man har en mikrofon som nærme der lyden kommer fra, så blir det generelt bedre og tydeligere lyd som man får tatt opp. I tillegg så har jeg gjerne et sånt headset, jeg har en USB-plugg som man setter i maskinen, og der er det også sitter litt elektronikk som gjør at lyden blir litt grann tydeligere og klarere, sånn at det enklere å høre de som snakker. Dette ganske forskjellig fra man bruker mikrofonen som bygget inn i datamaskinen. Skal jeg demonstrere det ved å bytte til da den innebyggete mikrofonen. Den mikrofonen den sitter jo da her foran på maskinen min, og de er jo også blitt ganske bra, disse mikrofonene, men som du hører så plukker de opp veldig mye mer av romlyden også, og stemmen min lenger unna, så de tar liksom alt annet av refleksjoner også i rommet. Og det gjør at det ok å snakke med en annen person kanskje, men det kan være litt vanskeligere å høre hva som foregår, særlig hvis det mange mennesker som er på en videokonferanse samtidig, så kan det bli ganske forvirrende å følge med på. Et godt alternativ hvis man ikke har et sånn type headset, det at man kan bruke sånne ørepropper som fulgte med mobiltelefon. Det helt sånn standardpropper som her. Så hvis jeg plugger inn disse her nå, så skal vi se om det høres ut. Nå har jeg plugget inn det, og da har jeg en sånn mikrofon som henger ned her, så hvis du snakker veldig nærme her, så vil den plukke opp lyden annerledes enn om den henger ned her. Likevel så vil denne plukke opp lyden bedre enn bare å bruke den innebyggete mikrofonen, for at man får mindre av den romligheten som er rundt. Så er det også sånn at disse videokonferanseprogrammene vi bruker, de justerer litt på lyden, og det har du kanskje hørt også når jeg snakket nå, at de går litt opp og ned, for de forsøker å finne en lage best mulig lyd. Hvis du vil ha enda et godt argument for å bruke enten et sånn type headset, eller sånn som dette, når du snakker på videokonferanse, så er det for å unngå det vi kaller rundgang. Det vil også si at du får lyden går ut fra mikrofonen, ut fra høyttalerne, inn i mikrofonen, og så fortsetter den sånn rundt og rundt. Da kan du få ekko, eller du kan få sånn ekkel pipelyd. Det vil vi heller ikke ha. Så det var noen tips til å få bedre lyd på videokonferanse. Lykke til!